Men dette en ganske sentral filosofisk posisjon, og hvorfor det? Jo, for vi tenker jo at vi veldig opptatt av vitenskap, og Kant var også veldig opptatt av vitenskap. Mm. Og hele moderniteten, altså 1400-tallet, så vitenskapen supersentral, ikke sant? Og i hvilken grad det vitenskapen faktisk beskriver virkeligheten, og vi veldig opptatt av at vitenskapen skal beskrive virkeligheten. For ellers så beskriver den jo bare noe inn i hodet vårt, som skal beskrive virkeligheten. Og som, for at den skal beskrive virkeligheten, så må vitenskapens kategori virke, det være årsakssammenhenger fra det den driver med. Og hvis vi bare til utgangspunkt i empirisme, skal føre tilbake til ansiktrykk, så kan vi ikke si at det finnes noe som finnes årsaker. Så hva var motstemmen til idealisme da? Ja, vi må skille mellom idealisme og transcendental idealisme. Okay. Transcendental idealisme, og vi forutsetter at kausalitet finnes fra en strekk for vår måte å erfare verden på. Motstemmer at ja, vi kan ikke føre tilbake til direkte sansinntrykk. Men transcendentalisme, kan du forklare? For det er veldig mange ord på en gang. Så transcendental. Transcendental. Idealisme, hva er det for noe? Det er, hva skiller det? Det skiller at det er et perspektiv. Vi lever som realister. Vi tenker at det finnes en verden der ute og sånt. Men vi tenker, hva er mulig, ikke sant? Når vi erkjenner den verden, når vi forstår den verden, som vi sier finnes der ute, så bidrar vår bevissthet, eller vår måte man kjenner på, med noe. Det ligger et element av noe, med, noe vi bidrar med der. Mm. For hvis vi ikke kunne si det, så ville vi ikke kunne si at det fant årsakssammenhenger ute i verden. Og da ville vi ikke kunne drive med vitenskap. For det er det vitenskap driver med. Ja, det er nettopp det. Så når vi, men det betyr ikke at det er noe jeg kan velge å ikke gjøre. Jeg kan ikke si at jeg gidder ikke å oppfatte verden i rom og tid. Det er et trekk ved vår måte å være i verden på, oppleve verden på. Det er ikke noe vi kan melde oss ut av. Psykologisk så kan man gjøre noe med at jeg pleier å oppleve andre mennesker sånn, men jeg kan jobbe med det slik at jeg opplever. Vi er ikke der. Vi er på et mye dypere nivå. Men det interessante er da at det er en posisjon som vi kaller rasjonalisme. Vi skal drive med begrepet her. Ja. Platon var rasjonalist. Hva betyr rasjonalisme? Medfødte ideer. Descartes, en annen fransk filosof, da er vi på renessansen. Medfødte ideer, ikke sant? Det er noe medfødt som vi bidrar med. Så kommer vi til når vitenskapen begynner å vokse frem, og for å være vitenskapelig, det vitenskap driver med er å teste hypoteser ut mot observasjoner. Det er vitenskap. Du har en påstand nå, og så at hvis den påstanden er riktig, så forventer at sånn og sånn skjer. Og så skjer det der. Ja. Den medisinen her, den gjør at du blir frisk av det og det. Ok, så halvparten av mennesket får medisinen, halvparten får sukkerpiller, og så teller vi, er det flere, ikke sant? Ok. Er det ikke for å falsifisere hypotesen? Ja, da forsøker vi å falsifisere hypotesen. Ja, ja. Og det vi glemmer, det lite steg videre, er at alle vet jo som har jobbet fra ekstra oppover, at du kan i beste fall falsifisere en hypotese, bevise usannhet. Du kan ikke verifisere en hypotese, du kan ikke bevise sannhet. Vitenskapen kan ikke bevise sannhet. Nettopp. Ja. Det er viktige ting å huske. Det er ekstremt viktig å huske. Vi har hørt sånn follow the science og I believe in science og sånt nå. Mm. Ingen grunn til det. Du tror på en metode. Ja. Men antageligvis så er alt det vi mener er riktig, vil vise seg være galt. Det er veldig sannsynlig det. Fallibilitet. Ja. Det er et trekk for, ikke sant? Yes. Alt vi vet om verden vil kunne vise seg hver gang. Og så hadde vi koronaperioden, ikke sant? Altså, ikke sant? Som, hvor kritikk var feil, da. Mm. Kritikk av vitenskapen. Vitenskapen lever av kritikk, ikke sant? Ja. Forsøk falsifikasjon. Hvor det ble dogmatisk. Og det hele sluttet å fungere, og det får dramatiske følger. Mm. Vitenskapen er en fantastisk metode. Falsifikasjonisme, det er Karl Popper, ikke sant? Som interessert oss i at du kan ikke bevise at hypoteser er sanne, og så driver vi, og det gjelder alle hypoteser. Ja, ja, ja. Ikke sant? CO2-hypotesen er en hypotese. Mm. Det er det beste vi har, at den stemmer, men den er ikke verifisert, den er ikke bevist sann. Det er helt sykelig hvordan vi bruker da vitenskapen, alt fra som type ernæringsspørsmål, debatter, trening, ja. Alt som har med menneskekroppen, psykologi, så snakker man om at nå har vi studier på som tyder at dette og dette, at man beviser liksom, typ, nå er dette er sunt, dette skal vi gjøre, dette fungerer. Så er det sånn, man går hele tiden på studier som skal bevise noe. Da driver man det som heter cherry picking, ikke sant? Man plukker ut noe, for det man gjør når man driver med forskning sånn sett, man stiller opp en hypotese,
Ok, og en hypotese en gjetning. Det en ren gjetning, men en kvalifisert gjetning. Det en gjetning gjort av en fagperson, så kan det at det ikke helt borti hampen gærent antageligvis. Mm. Og så sier man, hvis denne hypotesen riktig, så kan vi utlede en konsekvens, altså en empirisk konsekvens. Det en konklusjon i et resonemang. Mm. Hvis den riktig, så forventer vi at det og det skjer. Altså, hvis denne painkillen fungerer, så forventer vi at du tar noe ikke har vondt i hodet lenger. Ok, så sjekker vi, har du vondt i hodet eller ikke? Ja, jeg har fortsatt vondt i hodet. Ok, da virker den ikke. Da har vi falsisert den. Mm. Nei, jeg har ikke vondt i hodet. Ok, fint. Da har vi bekreftet empirisk konsekvensen, men den beviser ikke hypotesens sannhet. Du kan godt, dette er setningslogi, du kan ha i logisk hylleresonemang, så er det faktisk mulig å ha holdt på å si sann konklusjon og fortsatt usanne premiss. Altså, ikke sant? Så du vet ingenting om premissene, men hvis du har en usann konklusjon og i logisk hylleresonemang, så vet du at en eller flere premissene er usanne. Ja. Dette er setningslogi, dette er Karl Popper, ikke sant? Som introduserte falsifikasjonisme som et demarkasjonskriterium, skiller vitenskap fra ikke-vitenskap, og astrologi fra astronomi, ikke sant? Sånn type ting. Ja. Og da sier vi, og det vi er opptatt av, er om det er en årsaksmessig sammenheng mellom en ting og en annen, så videre. Altså, idealisten sa at ja, og hvis vi kan ikke observere årsak og virkninger, men vår måte å forholde seg i verden på, sier vi at det finnes årsak og virkninger der. Og så blir jo dette typisk i periodevis i veldig mange, og jeg tror det er flere og flere typer sannheter som vi egentlig ikke kan diskutere, ikke sant? Mm. Flere og flere ting som er rett og slett vitenskapelige teorier og hypoteser, og da tenker vi at vi kan holde fast ved en hypotese eller en teori, så lenge vi ikke har greid å falsifisere den. Vi kan da bevise at noe sånn, men jo flere forsøk vi gjør uten å greie å falsifisere, jo sterkere vil den være. Ja. Ikke sant? Så den blir styrkes. Men den vil aldri bli helt bevist. Nei, og du kan styrke den 1 million ganger, men en falsifikasjon er nok. Mm. Da ryker den. En observasjon er nok til det. Ja, ikke sant? Da ser du, det var Einstein, som skrevet et motskrift mot Einstein en gang, hvor det liksom 100 forskere som sa, ja hvorfor 100 forskere? Så han, det holder med en observasjon. Ja. Gi meg, ja da. Så kan du si at, og hvor mange vitenskapelige sannheter har vi som går 100 år tilbake? Veldig få, egentlig. Mm. Altså, Newtons fysikk, ikke sant? Ja. Altså, Og da lever vi nå i en verden på veldig mange områder, så sier vi at vi må forholde oss til vitenskapen. Det å forholde seg til vitenskapen er å være veldig skeptisk. Ja. Det er ingen grunn til å stole på forskere. Altså, veldig liten grunn til å stole på forskere, egentlig, for de er så til de grader styrt av veldig mange interesser. Mm. Så det er all grunn til å være veldig skeptisk til forskere. Ja. Men du må satse på at du gjennomfører metoden på en riktig måte. Mm. Driver korrekt vitenskap. Ja. Og det er jo, og noe av dette her, og på en rekke områder, hvor det er mye penger involvert, medisinsk forskning for eksempel, og andre, så er det korrumpert. Medisinske tidsskrifter, og finansiering fra legemiddelbransjen, ikke sant? Der har det skjedd ting som gjør at vi kanskje ikke kan stole på resultatene vi får. Sjefen i Lancet, største helsetidsskriften som er der ute, uttalte jo da at det var over halvparten av, skal vi si, altså det man anser som profesjonelle gode studier, er bare søppel. Bare søppel. Antageligvis enda mer. Og ja, sannsynligvis mer. Og det er rett og slett problemet der, vi har snakket om makt noen ganger, her er det penger. Det er for mye penger, for mye finansieringer. Mm. Og oppdragsforskning er helt til det, for da bestiller man et, man bestiller jo ikke forskning, man bestiller et resultat. Veldig ofte. Ja. Og dette her, og Så du kan si at men hele muligheten for å snakke om vitenskap da, forutsetter jo sett og vis at vi kan tenke at det finnes årsakssammenhenger der ute i verden. Mm. Og det store poenget med det er at vi kan ikke observere årsakssammenhenger. Jo, vi kan observere det, vi kan være sikre på at når jeg ser noe som tilfredsstiller kravene til årsakvirkning, så finnes det faktisk årsakvirkning, men finnes det i verden i seg selv? Det vet vi ikke noe særlig om. Men det vi kaller verden slik den fremtiden for oss, der finnes de. Men det betyr at da bidrar vår måte å erkjenne virkeligheten på med noe. Vi er ikke tabula rasa. Vi er ikke en ubeskrevet hamle hvor virkeligheten presser seg på oss. Vi presser egentlig våre former på virkeligheten. Hva tenker du sånne vitenskapelige faktasjekkere som du ser overalt på, liksom i type kommentatorplass, medier og influensere? Det er veldig feil. For det første, i vitenskap, så snakker man aldri om fakta. Det er ikke no such thing. Det er en sann observasjon. Mm. Fakta er veldig, vi kan si evidensbasert.
Ja, det vil si at det at vi har fått bekreftet en observasjon som bekrefter en empirisk konsekvens. Altså, gitt at den teorien riktig, eller den hypotesen riktig, så forventer vi at det og det skjer, og så finner vi, ja, det skjedde. Da har vi fått bekreftet en bekreftelse. Da har vi fått en styrking av hypotesen. Vi bruker ikke fakta på det. For det er masse problemer med observasjoner. De er i seg selv teoriavhengige. Så hvis vi observerer på baken at vi har en teori, og det er massiv feil forskere fort kan gjøre, at deres måte å observere virkeligheten må ha med de forventninger det de forventer å se. Der finnes tonnevis av forskning, og du har vært inne på psykologer som har jobbet med dette, ikke sant? Så faktabegrepet er uhyre problematisk. Og dessuten, særlig hvis vi over på meninger, det har ingenting med meninger. Fakta fungerer ikke på meninger i det hele tatt. Ikke sant? Det er jo ikke noe faktisk feil på meninger. Og dessuten, det at du sier noe som er feil, ja, det gjør jo media konstant. Det er, vi har perspektiv på det, ting som vi trodde var riktig, viser seg ikke stemme. Det er jo ikke et statisk begrep at noe vi har funnet ut en gang for alle at dette ikke stemmer. Ja, det kan vise seg at det stemmer. Så det er en veldig rar greie. Og dessuten, så det er jo ikke noe mer enn en sånn faktasjekkerbisen, det er jo ikke noe mer enn en avis til. Det er bare en avis til. De kan gjøre akkurat de samme feilene de. Det er jo ikke noe, det er jo ikke noe, de har jo ikke noe eget innsikt i hva fakta er. Og da må vi forholde oss til de som forholder seg. Ja, hvem er det som finansierer dem? Hva slags bindinger står de i? Ja. Hvilke interesser representerer de? Mm. Og så videre, og så videre. Så det er jo en veldig merkelig innretning, hva det handler om, ikke sant? Og som sagt, vitenskap snakker ikke om fakta. Og problemet her er jo at man begynner å se på vitenskap som en statisk aktivitet, ikke sant? Som en gang for alle har vist sånn eller slik. Vi kommer ikke til å bevise noen ting en gang for alle. Mm. Mest sannsynlig så faller alle sannheter. Mest sannsynlig så kommer vi frem til at det forholder seg litt annerledes, og så holder vi fast i denne stund, og så forholder seg litt annerledes videre. Men en ting vi tenker er ganske sikkert, da, er at det finnes sånne årsakssammenhenger der i verden, at noe er årsak til noe annet, det er en forutsetning. Hva som er årsak til hva, det er et empirisk spørsmål vi finner ut av. Men det er veldig vanskelig å finne ut av. Og vi har jo hatt masse sånne varsler om at jorden går under om 10 år og sånt, og de siste 50 årene. Vanligvis 10 år, om 10 år så vil sånn og sånn skje, ikke sant? Ja. Ja. Og det har ikke skjedd, da har vi egentlig fått en falsifikasjon. Nei, skjedde ikke. Men da endrer man hypotesen litt, lager en annen ad hoc-hypotese, og så fortsatt man lever med det. Så det er mye svindel med bruk av vitenskap. Men at årsakssammenhengen finnes, det sier i det vi kaller virkeligheten, er det en del av aliens sin virksomhet? I virkelighet, har de årsakssammenhenger? Og sånne type spørsmål, det er vanskelig for oss her til. Hvordan stiller idealisten seg til, altså, og Platon, egentlig alle sammen her, til på et eller annet sted også, sånn hvis, kom an på om man kjøper liksom alt fra evolusjonen til hva har vi vært, og hvordan ble vi? Hvordan ble denne skapningen her i stand til å ta egne beslutninger og valg, utover instinktene sine? Altså, når er det den endringen skjer? Ikke sant? Det kommer vi sannsynlig aldri til å få svar på. Men veldig vanskelig forskning, for du har utrolig lite observasjoner å gå på, ikke sant? Du kan godt mene at evolusjonsteorien er riktig, og sånt, det er fortsatt en teori, altså. Ja. Men det er masse svakhet ved den, fordi vi har så veldig lange strekk hvor vi ikke har noen observasjoner. Særlig det med overgang fra en art til en annen. Utvikling i en art, ja, men overgangen fra en art til en annen, for eksempel. Ja. Fra ape til menneske. Det er en lite ydmykhet rundt liksom, type Big Bang og evolusjonsteorien, at liksom, det fortsatt er teorier. Big Bang er jo på mange måter en sekularisert, altså en avkristnet skapelsesberetning. Ja, det er jo det. Den har akkurat de samme trekkene ved seg. Out of nothing, plutselig skjedde det. Og så sier vi i kristne at Gud skapte verden. Ja, på den 7. dag hvilte han, ikke sant? Altså han gjorde det. Så bare tull og tøys, ikke sant? Men ikke sant? Ja, det skjedde et Big Bang. Ok. Hva skjedde rett før da? Hva var 3 timer før dette Big Banget? Ja. Hva foregikk da? Altså, så det er, og det er jo uhyre spekulativt, ikke sant? Og veldig mye av det kommer på et eller annet punkt her, hvor du ikke kan egentlig forholde deg til det vitenskapelig, for du er ikke i stand til å lage det vi kaller falsifiserbare hypoteser. At det er mulig å tenke seg en observasjon som skal si noe om hypotesene. Altså, det betyr ikke at det er uviktig tenkning, men det er som Gud, eksisterer Gud, den kan ikke undersøkes vitenskapelig, umulig å tenke seg en observasjon som
kan si noe. Ja, vi, hvis Gud eksisterer, så finnes det ikke ondskap i verden. Ja, ikke det? Hvor har du det fra? Altså, ikke sant? Og hvordan skal du teste ut? Ikke sant? Ondskap finnes. Så du kan ikke bevise at Gud finnes, du kan ikke bevise at Gud ikke finnes. Det betyr ikke at det spørsmålet er uinteressant for mennesker, for noen mennesker synes at det er det mest interessante spørsmålet i livet deres, men det er ikke et spørsmål for vitenskapen. Mm. Det har ikke med kausalitet, det har ikke med årsakssammenhenger og sånt å gjøre. Det er helt haug med spørsmål som ikke har noe med vitenskapen å gjøre. Og problemet med evolusjonsteorien, der er vi på vitenskap, men det er store huller, og det er helt riktig, når var det vi tenkte at ja, nå er du sånn til å begynne å tenke, eller ha frihet da, eller eventuelt fri vilje. Problemet er frivillig, da blir en del av det etiske univers. Da tenker vi at vi har rettigheter. Aper er dyr, vi tenker at de har ikke de rettighetene. Mm. Ikke sant? Hvor tett på? Hvor er overgangen? Ja. Eller er vi blitt til på en annen måte? Er det intellektuelt design, eller er det noe annet ikke sant, som ligger der? Mm. Så det er masse svakheter, det er veldig mye vitenskapen faktisk ikke kan fortelle oss, og filosofien den er ikke vitenskap, det er ikke en empirisk, det er ikke noe, så vi driver med å reflektere rundt det, du kan ikke falsifisere, ikke sant? Vi setter opp, når vi snakker om idealisme, måter å oppleve verden på, så snakker vi om, jo, men vi må forutsette, sier man, vi må forutsette at det vi kaller virkelighet preges av vår måte å erkjenne virkeligheten på, og noen annen virkelighet har vi ikke, men det, vi kan ikke, men at det fantes en annen menneskelignende art, et annet sted ute i verdensrommet, som hadde opplevd det virkelig. Vi kan ikke si noe om det engang, men det er grensebegrep, da, kan man si. Så vi, ja, men det er helt klart at vi bidrar med noe i møte med verden. Og så da gjør vi det på selv. Nå på et, skal vi se, en sånn metafysisk nivå, ikke sant? Og kanskje på psykologiske personer på forskjellige nivåer, da, så er vi med å strukturere verden. Men dypt sett så strukturerer vi den også, det vi kaller sånn... og så er det jo noen som drar dette ut i en skeptisisme, da, ikke sant? Så det finnes egentlig ikke noe virkelighet der ute. Mm. Og Platon vil være det vi kaller en form for en sånn objektiv idealist. Det er ikke noe... Det er ikke det at det er min måte... Det er en bevissthetsuavhengig verden, men... Når vi tenker den, altså når vi får tilgang på ideen og så videre, så er det knyttet veldig sterkt til våre rasjonelle egenskaper. Ikke sant? Det er veien å gå. Det finnes ikke noen annen vei dit. Mm. Og det er kanskje litt av det særlige. Men dette er som sagt noe annet enn å si at det er, så jeg skiller liksom det, skal si det filosofiske nivå og det psykologiske nivå. Så er det ikke at fordi du er fælt sånn og sånn, så er din verden sånn og sånn. Mm.